Annelise Boge, Fanget, Arvesynd, bind 13. Kapittel 1. Ruth lå og fulgte månens lysspill over takbjelkene med såre, hovne øyne. Det var over 3 uker siden Samuel hadde reist. Mer enn 3 uker siden den siste kvelden de hadde hatt sammen. Den kvelden hun hadde gitt ham sitt ja, og som hadde endt med at de ble gift innenfor Gud. Det var slik han hadde sagt det, og det hadde føltes så riktig, så høytidelig. Og hun hadde villet ta ham like mye som han hadde villet ta henne. Og når de var gift innenfor Gud, det var jo det som betydde noe. Hun hadde følt det slik da, at det ikke var galt. Tanken fikk det til å knyte seg i magen på henne. Hun lukket øynene. Varme tårer rant sakte nedover kinnene hennes. Hadde bare Samuel vært her, ville alt sikkert vært annerledes, tenkte hun fortvilet. Da ville han ha holdt om henne og forsikret henne om at alt var bra, slik han hadde sagt den kvelden på vei hjem fra Kvannes. At det som hadde skjedd ikke var noen synd.